Senast kvällte så var vi till tre Mosebok, kapitel 25. Och vi har då haft fyra och syndrom det låter sista som hade fyra och kontakt kvällte det var sabbatsåren som Israelsmän fick bo om halta och som då inte hade hylt det. Det var så att Herren anledde dem att halta sabbatsår på 20 år. Han skulle göra en kvila, så skulle slett inte durska märka. Men tar hade inte till anledning och tryck var gode att han kunde uppehålla tar och göra dem där gröj som de tar väg. Och tog i brod och där hata bojer. Och vi läser av profeten om att och ösnen i kongabok krönkböcken att har blivit flotter borstor. Och Israel eller Juda blev flott till Babel. Och här måste det vara i hans fjärsår. För att landet kunde få åter till årene som det inte är finnes. Og ikke finnes kvult. Og tog var og judamenn fengar i Babel og i hans fjärsår. Så gjennom kom der atter. Så var det så omgående atter av kongarrujje med en landspastor. Tja, de har høyt noen kongen om at de har til. Først tja, Nebuchadnezzar Babels konge. Og så gjerne tar som hade valt i hjørnet ta, lukka fram till romaren hade valt det, och Jesus är döven, och ta Jesus är döven, plöjt och så rikner atter ut, och var spjatter i mittlen höjtningarna. Att det var det som var om sabbatsårene. Men så läser jag också om en facknavarår som det så hälta, och det har kommit sin till en överkvöld. Vi läser 3 Mosebok kapitel 25 och vers 8. Du ska tälja tjej sabbatsår fram, tjej för tjej år, så att här tjej år av vikorna är vid 94 år. Ta skall till att luren ljöv i landen, tan tutsen till kända manai. Båda dagen skulle till att luren ljöv om Atlantikara. De skulle halta 50 år höjlagt och låta boa frals i landen. För i ödlig här byggva, det ska vara till fagna var och är, och det skulle komma atter, öjn och kvör ångsöjna, och öjn och kvör till attsöjna. Och så jag ska läsa vers 13. Fagna var och är, skall öjn och kvör tycka komma atter, ångsöjna. Och vers 20 till 22. Men säger det nu, vad skulle vi äta, kända året, har vi kvars så eller få gröj och i hus. Så skulle vi veta att jag ska sända signing med en ivetikon satt året, så att jag gröj för 3 år. 8:e året skulle till sova, men äta vid samma läge av den gamla gröjnen, lukka till gröjnen av 9:e året jämur, skulle vi äta gammalt kopp. Så jag här är att heter hospiciella tojer, Herren lovat honom att så fyllja bån hansara så skal han leta underhänta. Det skulle inte vara svensk. Men detta var som vi säger Johanne, att det är inte torsta lite och det är inte helt sabbatsåren. Det som la ojes ner och vi sabbatsåren. En öjla god ordning, skipan. Det var så løs at vi ikke øyne nødvendigvis å selge akkurat av sin her i åken, og han ikke klarer å ta futterlige støvende kjøsser. Så var han nødt til å selge til en annan. Men det skulle omgående selges ved alle. Da sabbatsåret kom atter, etter sabbatsåret, det 50. år. Først 50. år, skulle kvör kom efter ångsöjna. Så han som var nødt til å selge som han gjør, han fikk han efter det 50. året. Hvis han ikke hadde klaret at kjøpte han efter fyrir, så fikk han for ikke ta. Dette var skipan som god sette at han skulle iverhalta.
var det så at han klarer å betale aktor og kunne kjøpe hjørne aktor åren da kom til sabbatsåret. Så kunne han også til, og da skulle han betale fire til som det skulle råknas etter de åren som var etter sabbatsår. Var det stått etter til sabbatsåret, så skulle han som seljunda aktor seljunda for luttlampening, et som det var etter. Var han skjøter at ganske kjøtt at han hadde selta, så hvis det kom fire at han kjøtt, at man hadde kjøpt, eller at det var lengt til sabbatsåret, og han ville kjøpe det aktor, så skulle han betale så mye mer. Så her var faktisk en løyesottmål som gjør det her. Og grunden for det vi leser av det 23. verset her. Han sier, gjørene og landen og modet ikke selger vi alle, til landet mot. Tid bare fremmede og gjester som Så Israels men åtte egentlig ikke landet, det Herren som øyer Israels land. Og tog var hentan her skipan gjort. At ingen kunne kjeipa hjørna med alla fra en øren. Han kunne kjeipa noe som sagt, men da 50. år sabbatsåret kom, så skulle han lære det etter for ånd til han som opprunnelige hei 8. Så skal jeg lese 24. vers. Ta i fremmandor, eller innflottur så at det rygast opp, og en av brødentøyene som bor honom nærkjemer i armø, og nøys å selja seg til en fremmanda, eller en innflottur så at det, eller til etterkommere etter 8 fremmanda mans, så skal han kunna løysas etter at han hever selt seg. Og en av brødene hans skal løysa han. Det er det samme ordning. Her er det tala om å selja seg sjálva og bliva træler så en øren. Så var det så at en bror eller en av nærmast kylmånen kunne løysa. Hvis ikke vær som var før vi løysa, så blev han tænare til honom som kjøpte han. Men samtidig sier Gud at en urselsmæv måtte aldri være behandlet som en træler. Og ikke være ytla vien, men han skulle arbeide som en daglant mæver til honom som kjøpte han. Og hvis han ikke klarer å betale til leisan aktor, så skulle han være givet leisur fakna var og er. Vi kan lese 2. versene i kapittel 0, vers 4 og 3. Men verer han ikke lostur, og ein av heson hotten, skal han være givet frujur fakna var og er. Bæg han og bøtten hans her. Og så sier 25. vers etter, det er det samme som gjør det. Tog mer høyre Israelsmenn til, som tænare. Tar tænare moiner, som løyt i Egyptalandet, Herren godtykkare. Så god til utvalgt Israel og holdt særlig han holdt. Han øyer Israel, han øyer folket, og det kan gjør akkurat samme hvordan araberne løyker ui mot Israel nå, og sier at det er torsdag for et høylat krutsk mot Israel, og takker landet etter fra dem og reker til havs, til det som tar etla. Men det kommer alltid å lukkast. Så i Bibelen sier om dette at Israel skulle komme høymater, og tar skulle få landet etter. Tar jeg var nå en ekko arver træler, til høytningen, spjatter om alla verina. Men man kan säga att hända tojen som vi lägger fram för oss nu, vi vet inte akkurat hur kött det är, men vi vet att Israel är aktor i sin land, och de kommer bara flöjre. Och man kan säga att det är bara med att fakna var som är färdiga. Här då kommer aktor till åksyn. Aktor till godsyn. Det er alvorlige tøyer standa framfor det. Høytningen av tøy er vi gjengen ut.
Om onker som lustar ofrestor, så områdande att täcka med evangelien blir frälst. Till okkara øynasta vevn, annars vi vevnleis. Vi vet at det er godt. Alle vet at det. Om det nu vil jeg trykke det ikke, så vet jeg at det er øye ånga vevn og i hessen høyme. Hvis jeg ikke trykker på hessa vevnene som Bibelen sier oss. Hvor annar bjauar okkon og et evet liv. Hvor annar sier okkon vi visso at da vi er ferdig herfra, så skal han være vi okkon utan Jesus Kristus. Ongen. Og at det er så mange mennesker som forkastar Kristus, det viser bare hvordan andre menneskene hvordan fattelen han Men øyne kvar som teker dem ut Herren og Jesus som frelsere, han kan være tryggur. Herren vil frelsa søgne, det sender og i Nya Testamentet, han skal frelsa okkon undan røyene som kommer. Det kommer en øyelig røye nere i høymen, de som forkastar Kristus. Så Jesaja sier at misbrott i høymen ligger som en tung bire av det. Les bare kapittel 24 Jesaja, han ohunallig å lese. Om døm og deia, og det kommer av til at misbrottet til høymen ligger som en tung bire i rom. Hetta tog Jesus å se av Golgata. Ta Jesus røpte god mun, hvor jeg stod for fra meg. Ta la ødel handan biren og hånden. Og han betalte fire henne. Så løs at høymeren vid mennesker kunne stoppe undan det som dømen som vi da var finnes i iver og noen vegna synd. Så Jesus var ferdig i jøkken hatta til søgnet om han alle løyengar, at god vendte seg fra honom, og han følte seg fortapt han for okkara skyld, ta røpte han til fullgjørst, ta skilte han, nu var det livet. Og han fikk noe som kontakt etter god, som vendte seg fra noen han løte. Det var rævlig mysker som Jesus var ui, akkurat at han mysker la i Israelslandet som vi leser om. Da Jesus fikk krossen om. Det var mysk om alt landet, men det var så mysk til sal Jesus er, tog Jesus dømeren i synden av lov. Fire at høymeren skulle ha lov. Det sender at han gjør det for hvert han som tror skal ha av et lov. Hei du nu hvis du forkastar han, så kommer dømeren og at det. Det er omgangsstikken. Så tar jeg med om det skulle være noe som høyre med, og ikke tro av Herre Jesus Kristus som sin frelsere. Jeg spør ikke om det er en religion. Det er sånn jeg som har en religion om akkurst. Men si, som jeg sanger sier, si trost du og så, det er spørningen. Vi färdas så nu att komma ut i 4 Mosebok. Vi ska färda på den vägen ut i 9 kapitel i 4 Mosebok. De första 8 kapitlen här i 4 Mosebok om imisk vidskifter till en folkateljning som för fram och imisk andra ständer här till anmänningar och så ständigt det näck om levittarna. Och 8 kapitel ända vi levittarna över vukter. Levittarna fick en särskild att tar som var äkta från Levi, tar fick en särskild uppgave i Israel att tar skulle tjäna gode och gänga prästen blanda. Det var sett en prästaskipan i templen och tar skulle ha levittarna till att hjälpa sig, gänga till hanta. Och till det som är 8 eller näck att du stände i de första 8 kapitlen i Rom om levittarna. Men så kommer vi til 9. kapittel. Vi skal lese noen vers i 4 Mosebok, 9. kapittel. Jeg skal lese fra vers 15. Tann dagen og tabernaklet var rost, la skudje av tabernaklen,
vittnesbord i tjalten. Kvöldet var en så eldglama suttja iver tabernaklen, og hon var lykka til morgenen. Så var alltid. Dagen la skutja at hui, notterna var en så eldglama. Hverja fyrir skutje lagt av tjalten, for Israels menn, vi tar samme sted, og her som skutje stekka i, her rost og Israels menn tjaldene. Etter båje herrans for Israels menn av sted, og etter båje herrans rost og tjaldene. Så langt som skutje la at tabernaklen hilt oss i frie tilhalden. Ta i skutje la at tabernaklen, langt så gjør det Israels menn, etter tog jo Herren hei sagt, og for ikke av sted. Vi kvørst la skutje best, når få at det at tabernaklen, ta hilt oss i frie, så langt som Herren vilte, og for av sted, ta i han vilte. Og vi kvørst la skutje her, best fra kvalitet til morgens. Ta et av skutje lagt i morgenen for dere sted, eller så vær at jeg lå her en dag og en natt, og så gjerne lagt det, så for dere sted ta. Eller det var her en 2 dager, eller en måned, eller en langkår, så skutje langt var litt kjent i tabernaklen. Så hilde Israels menn seg frie tilhalden, og for ikke av sted, men ta et av lagt det for dere sted. Etter båje herrans rostet og kjøldene, og etter båje herrans førder av sted, tar gjør det etter tog og herren sagt, etter båje herrans ved Moses. Så gjør det at herren vil løye Israel. Han teacher av Israel, og han behandler disse kjøvene på en helt annen måte enn han gjør alle andre folk. Så han har bestemt til at han skal være god torra, og han vil heve deg at tryggva seg. Men det var det som de ikke gjort. Det tog ikke ekte så som søva sier om Israel. Hvis Israel i livet var bedre opp til det som god atla i Israel, så hadde det vært en veldig vittnesbord, og kanskje nekvar æra tjauer hadde ferie øttast enn den god. Men det har svik og så sinterlige. Bæg vi at det tro ikke, det ikke alit av gode, her var det så 804 og annet etter, så knarra av der hadde melgang, i stedet for å lyta god, og så var det øysene der fotel og djupa så sinter. Og det gikk dem ytla, men her er så Herren, han vil ha det på henne måten. Og i det neste kapitlet, 12. kapitlet, jeg leser fra vers 11, jeg leser det sinter om her, det er for å sted. Den 20. i måned i anno året lagt det skutje av vittnesbord av tabernaklen. Det er altså anno året etter at jeg er ferdig ut av Egyptaland. Ta for Israels menn sted ur sina i øyemørsk og hilde fram i dagsfæren og skutje stekka i parans øyemørsk. Hetta var første ferien ut av for sted etter båje herrans vid Mosesen. Og så stendet det grått fra her kussi ui tar for sted. Og øyla vel kipa. Alt det vi leser med Moseboken, holdt av almindelig vel kipa av god. Og god vil ha at det ble gjort som han sier. Og her gjør det så fyrir seg at først for Jota herren av sted. Og vi og Jota for tver atter, at Issakars og at Sebulons. Det vil si at det for trutjar atter bølg. Og så løs var det 4 sånne flokkar som fører sted. Og Jode herren var fyrstor. Og så gjerne var tabernaklet til 9. Og Gerson ittar og Mera ittar tog og tabernaklet 9 og fører stedet. Gerson ittar og Mera ittar var afkom fra Levi, tver atter. Og tar at det finnes ikke hette arbeidet gjøre. Så gjerne for Rubens herren av sted, og vi Ruben for Suimion og Gads atter. Så for hva ha tittar av sted, tar det bør og hitt ha høyleie. Og hva ha dittar, det var en 3 alt fra Levi, og hon var utvalgt til at
bera de høyløvtingen, de som var inne i det aller høyligste. Og det var bare tøylevittene som aktar fra kajetitten som hadde lov til det. Ingen annar måtte komme nær namen til stinken i la døyen, utan prestene og kajettter. Tøy tog så hettar, det stender også vel fra grøtt, hvis man leser selv her. Bibelen en avhøver bok, og vi vet avhøver å lese. Det stender så vel grøtt fra øtlom, hvordan står battlet det inn, hvordan står færa stavvis ned, høyla av tingene. Og så stender det at hiner, det vil si, hiner levittene som bor i kjolt tabernakle, og de større og gråere tingene. Tar setter seg teg opp, så tar vi skjønne fremmefyr, så tar jeg hit, hva bittar komo, og en av henne til her, så der setter kjølten i opp nastfer, ta høtt og hiner langt og rost kjølt, og så kunne du ta bera alt inn. Og så gjerne for Efraim-serien av sted. Og vi Efraim, Manasse og Benjamin, og så søgnast det for Dan-serien av sted, og vi fylgjer ved Dan var alt Asers og Naftali. 28. vers i Såløys tjekta at de usredsmenn for å sted, flokker et flokk, Såløys fauder av sted. Vers 34, 33. Så fauder fra fjalli herrans trudjar dagsferer, og sottmala ørsk herrans var undan døymon, alla trudjar dejanar, at løyda døymon etter kvildarstegi. Skudj herrans var ivedøymon degin, da jeg tar for å sted, ur tilatnum. Hvor jeg for ørsten for å sted, sier Moses, røyse herre som fudjendar døyne fra spjatter, og tøyr, og jeg heta til flutja for åsjantøyne. Ta han stekka i, sier han, kom atter herre, til henne 20.000 Israels. Så jeg skal lese noen vers som jeg lever her. Det nok skjøttsamt at det skal stande her. Og det skriver dere og lærte om, til ikke det ivast og i. Det sier dere akkurat. Jeg vet ikke akkurat, men jeg skal hvordan si om disse versene tar tenker som jeg finner ikke ures ned. Vers 29 i samme kapittel. Moses sier vi Håpab, Midjanitt, son Reuel, vers 4 Moses. Vid halda nu av sted for å fære at landet og Herren lov at gjøre okken, kom vi okken, så skulle vi gjøre vel ved det. Til Herren vil lov og Israel, alt det er godt til. Men han sværa i honom, jeg kom ikke vi, jeg fære høyn til land mot og alt møyna. Ta, sier Moses, nøy, fære ikke fra okken, til vårt jo best, hver vi kunne røse kjølten i øyemørsene. Du skal til være ei okkara. Kjemer du vi okkon, så skulle vi gjøre det past i ødlom det gau i Herren fra gjøre okkon. Så stender ikke møyr, det stender ikke om Jesus svavor Moses etterlykkeiser og bløyveran ytterlig man får høymaktur. Det kommer ikke ordentlig fram, men dette var samtalen mellom han og Moses. Og dette sier meg til at Moses er øysene bare menneske, og han har ho til at hadla seg til det som man kan halda i, og det som man ser. Akkurat som vi alle mennesker, så er vi. Og vi da må øyla være selv å slippe ganske å bestemme tingene. Det er jo akkurat som synda liv som man undan at god gjør. Han gjør det her. Så slår bare genga at han av skuisalspannen, og så er han stekka i, så skulle det stekka. Så alle mennesker som gjør skulle bli iverfløt. Men hvordan så og ikke vi tog i, og Moses gjør det skoft direkte og gjør nær, det skal ikke døme Moses for, men hadde gjør noe eller løsning av tingene. Vi lever her i hjørnet, og åkken damer vel å hadle åkken til det som er suttja, vi halda til så godt, og så damer åkken vel å styre selv, og slipper bestemme. Men Herren, han vil ha åkken, eller at det se slipper bestemme. Vi har en så stor underfordelende god i himmelen, som er frelst åkken, som er bjerget åkken. Og han vil lov å frelse åkken i jøkken deian,
og lova okon allar æver som vi ser. Hvordan blir det til at vi tar doa så ytla som mennesker, at leta han bestemma for okon hetta stotta skoj? Jo, det tog jeg videre mennesker, akkurat som Moses og som mennesker. Jeg tror jeg. Men det er ganske sikkert mange av bedre vi vår som mer, og mange vi mer. Og vi tar doa bedre her, at takk herren vi bare ra i Øtlund. Salmor 23:5. Han sier det her, «Gjev herren noen vet hun i hånd, lyd av han skal gjøre det.» Gjev herren noen vet i hånd, til å si, «Gjev herren noen til hånd til som tekst vi.» Og da du ikke ut av virkelig utlandsere, så kan du lyde av at han sviker det ikke. Det er det som jeg sier. Jeg minns andre forslån på det sier om dette verset. Jeg hørte han også nevne dette verset i talen til oss her. Og han sier, «Hattar den normale temperaturen 23,5 til en godsbad.» Årstøkken 16 sier han det samme i alt vers 3. Her stendur, «Gjev herran og versktøyne i hånd, så skulle råtøyne få framgång.» Dette er verset vi sagt meg øyland egg. Det er ikke så løys, at hvis en er i øylig ivergiven til god, gjev i hånd og iver, alt det. Og vi skal møyne til, her er tilskast som er støyre i møyne løyve. Det kan være, og kanskje ungdom og lustar etter meg. Det er kanskje særlig bruk for de unge nå her. Men det er sannlig mye jeg kan alt løyve jeg lukka. Men hva skal jeg gjøre? Hva for utbygging skal jeg være rundt? Hva skal jeg være og virke i hjørne? Hva må være det beste? Hvor ikke tenker herren og på råd, og tenker han vi her i to skal slippe å bestemme fire med. Så kommer til å velge denne kone eller mann, og sier vi herren, nå tog ikke tryggvann til ungdom. Så sier herren, her i to skal du velge han fire med. Er det så løyos at så skal jeg bare sette meg hender og faun og gjøre hvers ikke lette hånd fra søy og inntil kanskje okkur dela ned av himmelen på en naturlig måte og sier meg at du skal føre kanskje etter hans kvinnene eller du skal føre få at det hatt arbeid. Nå er slett ikke. Så legg mest han sier gjør verskene i hånd så skulle råtøyne få framgång. Du skal leve som en vanlig menneske og legge råd og hokse hva skal jeg takke meg fire. Men hvis du er eviggiven og sier god, jeg vil allukke av. Nå får jeg hokse, nå får jeg prøve at han her, hette arbeid, han der stillingen kanskje her. Hvis det virkelig ikke togvilje, så let det ikke etnast. At man velger til det. Men det en kostnader i å gjøre dette. Så hvis du gjør at det er virkelig fotlen olva, så teker du faktisk røyre ur din egen hånd, og du måste vanta at du kanskje ikke alltid slipper å gjøre det som du gjerne vil, men Herren kanskje vil en ære lov ut der. Men hvis man får nøye til å gjøre dette, så det en veldig sigur. For løyve ikke alltid så nevnt, og det trobult. Det ikke alltid så nevnt å velge selv. Kjøtt, du kan renne de alle mulige trobeløyger, vet du som du velger deg selv. Men har du givet herren og vet hun i hånd, så kan du på øye måte se at de henter faun i så måte, altså jeg nå ikke han som står i kipen. Nå det herren som står. Han avbrytende av. Så kan det komme, jeg synes at vi slipper undan trångten, det slipper vi ikke å løyve av. Vi kan råkne av å få alle mulige trångter, men så vidar vi til at Herren er avbrytende av ødelens ned. Han kan ikke si av meg, nå ligger du som du var rått her. Ta. Det han er avbrytende. Jeg sier det, be han styre. Jeg trykker vi at man skal teka det her på andre måten. Og det er ikke det jeg gjør at det er så.
Og i min liv så lever på en annan måte. Jeg er ikke stor her, men jeg har omkring rundt av det lokalt. Jeg kan våtte at det blir til. Vi ikke skal komme nå. At det blir til. Vi kommer så til 11. kapittel, og så det gjør kjøtt av i 11. kapittel nå. Men da vi kommer til 11. kapittel, så alt og knarr vi tilhalt nå. Og Herren slær herliga til, og tar dodja nokre folk. Jeg tog at Herren blir ytler. Og jeg vet ikke hvordan vi skal gjøre i denne kapitlen, tog jeg for en god dag og kveld. Men vi sitter her til å lese denne kapitlen av Moses deia trøtter. Kanskje jeg skal lese noen vers som Moses sier her i Herren. Vi får lese bare noen få vers. Jeg skal lese fra 12. verset. Et av meg det feir at ødlens folke som du krever at jeg skal bære deg i favnen og til landet og til øye og lova dem. Og så fostermamman ber brøsta på den. Hvem skal jeg takke kjøtt til alt dette folk? De kommer jo gråta til moen og sier let dere få kjøtt at ete. Jeg ikke mentor å bære dette folk ansamodler. Det mer og tungt. Atlar til å fære så vimmer så drep meg for så sagt som jeg har funnet nøye for egen tøynen, så jeg slipper fra å sutje en sindelige stand. Moses deia trøtter av Israelsfolk, og det var ikke sånn alt ui. Og han nesten briksler god til, han sitter nesten god på plass, hvor god for så viss Men god ikke ytterlig med Moses, han skiver bare bøyna ved en fire, han blir han kattlet til fjersmenn, og så leter Herren nekka av antan som i Moses fattla av hese av fjersmennene. Så nu skulle du ta bera birna sammen vi Moses. Vi nere, vi har lagt i Israel. Det stått om nekka tog som fer fram i hese kapitlen. Men Herren også lovet dem at han skal sende dem i kjøtt. Det er at jeg grøt og etter. Her også Moses og sinte menneskens lier, og han sier vi Herren i 21. verset 600 mans til gang og dette folketale som jeg har rundt om meg, og to sier jeg skal få dem i kjøtt, så de har noe mye at ete en høyla måned. Det sånn av småfeg og neiten og drepa til torra at det kan røkke til, eller skal alle fiskene i sjøen være savnet sammen til torra, så det kan røkke til. Men Herren, svarer Moses i aftur, Herrens arm og stittor. Og jeg tror ikke så heller av som stender her i kapitlen, at Herren, jeg har ikke ikke sagt med Moses at han skulle skaffe det. Jeg har sagt at han skulle sende det. Og det har hentet et under, og det er øyne fra hent fyr, vi lever som det i Moses bok, det regna og store fuglar nere av himmelen nere i deg. Inntil alt hilalde var, som vi sier, avtakla vi. Og det er jo sånn kjøtt som de vil, og lenka tog i. Inntil det ganske at det finnes nok, og det vanlig oss ut. Men kapitlen han endar syndarlige. Han endar i 3. vers sier men med en kjøtt i ennvær mittel tentorra og enda var oppete tendra is røy herrens mot folkene og herren lat ekkelig og mång fattla med folk. Tog kalla det hetta steg gibrot hatta ava, tog her gjerra at det er marklåten at du er. Jeg skal enda i kvalt vi affæra til 4 Korinthierbrev 12 og lese noen vers her. Jeg skal lese fra første verset. 4 Korinthierbrev 12 kapittel. Jeg vil ikke brøver at ikke skal være avkunnet, at fedrar okkar var atler under skoinen, kink og atler jøkken havet, var atler dopter til Moses i skoinen og i havnen,
åt och alle samma andaliga mat och druck och alle samma andaliga dryck. Så där druck och en andaliga klätte filtrum och klättren var Kristus. Det var god ångan tokkat flesta av dem. Det var ju slikne nyer i øyemørsen. Dette hendte åkken til firedøme, for jeg vet ikke skulle ha hod til ytla, og en så tørhøtt. Vi heller ikke avgoda dorskare, og en så nærkere tøymon, som skriver, folk settes nyer at eta, og drekka, og råkjes og spela. Lade åkken heller ikke druva siløyse, og en så nærkere tøymon driver siløyse, og fotlo 23.000 og en dag. Lad jeg kunne heller ikke frosta herren, og en så nærkere tøymon frosta av han, og var drippner av ormon. Knarri heller ikke en så nærkere tøymon knarra av og var åtter av øyæron. Hette hendet har som firedømme, men det skriver okkon til avværing som mina sørste tøyer kommer til. Han heller ikke standa sørste tøy til, han fettler ikke. Det noen ekle olvarslige vers, som skriver her til 4 Korintherbrev. Og nu får jeg etter å tenke til Andres lån. Andres lån platt jeg sige om dette verset, jeg minnes det første verset i 4 Korintherbrevet. Vers 2. Til samkommer godt som i Korinther, de som halker i Kristi Jesus, kattla høyløv. Samme i ødlån som øyne kvar en steg, og kattla navn herre og Jesus Krist. Han sier, det direkte å skrive av dere. Så han det all Bibeln til okkon, hon nytt til lærdom, hon skriver okkon lærdom. Men her stender det så direkte at hon skriver til Korintermenn, og så han til öll som akkallar herran, som frelser. Det skriver til godsbaden, her ser allvar som versen her, det fotlo, og en masse av folk som døye for disse syndene, for det avløten. Vi leser også i Korintherbrevet. Vi skal ikke komme inn til det. Men vi leser om Korintherbrevet. At mennesker døyer i samkommende vegna synd. Vi trykker ikke det at det alltid har vært de som er synda som døyer. Så Bibelen sier dere at det først de som ikke har synda som dødja, tog hine synda. Tog vet å kunne ha et omgående pojka nekra. Men det så alvarsligt å lese Korintherbrevet, og her er sjelden jeg synd, enda samkommet var befangt ved synd. Hon var befangt ved flokkadrott. Det skittet så sånt ur flokkar, og befangt nek ved siløs, og siløs er ringasesle. Og de var befangt ved fyllskap, og lydiskil. Enda av samkommet funten var avskil. Det kom sammen minnas læreren. Så samkomna detta skriva till att det som hände i men skriver åkken firedöme. Samkomna i förrjunne där och jag tog att täckes tingen ettegnar och han som många näka vi som kristendom han öjer att täckes ord ettegnar. Att synden inte spelar vi. Silas grupp såna sig förrjunne att det är ohuggeligt. Vi synes at det er utvarp, eller kjønvarp, særlig kjønvarp nå. Og jeg har hildet til at det er onkel lov som sier at det skal være, kjønvarp skal være til det oppbyggelige og så. Men jeg tror ikke sier ordentlig akkurat hvordan det loven men hvordan ikke håndheva. Så i kjønvarp ganger 8, vi tar fullast og sljótast og sendingen, som at du er hørt der for noen faen og en så igjen. Og hendan her skinten i siløysen, hun trångs inn i samkomne øysene. Tog det grunn til øyne kvar å vakna opp. Og vi må takke det andre løyve i olvara. Og det her er sikkert det her lærde man her som årgås til dere gjørst. Hvis vi lette herren løy okken, hvis vi gjort dere synder, vend dere fra tøymon, og gjerne vil jeg fylke oss i herren, så det som vi er før fire, som han vil gjort dere til, så har vi kurser og ikke øttes fire. Og jeg kan være glad. Men han som tenker lukker gilt ut vi løyvene som en tryggvande,
Han kan heller ikke få løs trygga. Herre, vi takker deg for den bådskapen som du årgjøver og den alvarsamme bådskap. Vi ber om at skal sikne til dere gjørstå, så vi ser vid. Kunne livet som tøyne bøten, og at de må gengas okken godt, og dere nærmest og tøyne som kommer etter noe okken her. Det kommer til etterligene. Vi må hava til i middelen, vi kan hava til i middelen okkar her. Så du ønsker at vi skal hava det godt. Så hava vi bæra, da vi fylltja Kristus i etter. Vi takkar deg for kvöld, i Jesu navn. Amen. Kvært